I 96 fikk jeg denne trommen av en dame jeg kjente, som hadde vært sammen med en same. Og da forholdet var avsluttet, så tenkte hun på meg. Da fikk jeg kjøpt den for 700 kroner på avbetaling. Jeg er veldig glad i tromma mi. Jeg tror den har kommet til meg fordi at akkurat jeg skal ha den. Jeg bruker den til trommereiser. Jeg kan se ting i trommeskinnet mens jeg trommer. Mest blir den brukt i meditasjonssammenheng. Da jeg står sånn og trommer, så har jeg veldig lett for å gå i en lett transe. Jeg må liksom passe på å ikke forsvinne helt, for jeg skal jo være til stede for de jeg trommer for. Etter meditasjonen så prater vi jo litt om hva de opplever og hvilke følelser og inntrykk de sitter igjen med. Da en er ute og skal finne kraftdyr, da blir det jo enda mer spennende, for da blir det mer personlig på det at hver og en ser hvilket dyr som kommer inn og hilser på dem, og vedkommende kan se hvor mye ser den av dyret, ser den det fra siden, forfra, og om dyret har noe budskap.